Flere deltakerne I Sofa får rett og slett sjokk når de ser nytt på nytt vitsing med Ukraina I sesongavslutningen. Se på dette. Et slags flyktning-OL som foregår nå. Så leder Putin altså så sinnssykt over Bashar al-Assad. Kødder de med han som dreper uskyldige barn, bomber, sykehjem? Ja. Virkelig? Virkelig, NRK? Wow! Jeg sjokkert at de I det hele tatt ikke ser det. Hvor smakelig dette Jeg blir forbannet på ekte. Ja, jeg kok. Det å kunne på en måte ha underholdning og noe å holde fast I når ting mørkt og fælt og jævlig, det også kjempeviktig som en kontrast til det skumle, det uvisste, det jævlige. Ja, det enig. Det vi enige. Der må jeg si, vi har jo vært på farmen med Øyen Krog, og ja. Hun jo en dame med mange politisk korrekte meninger. Men her var jeg veldig enig med Øyen hvis ja. Man ser denne... Jeg helt enig, jeg synes Øyen treffer spikeren på huet her, og det, som du sier, altså Øyen jo en dame som jeg opplever som en slags vaktbikkje, men her, Øyen, terningkast 6. Virkelig, og jeg føler bare at det beviser at Øyen, hun sier ikke ting bare for at det skal være riktig, men hun mener det faktisk, og her mente hun dette, og det var kult. Mm.